Og velkommen så mye tilbake til en helt ny vlogg. I dag så er det torsdag, og vi er på vei til byen. Jeg tenkte å kanskje lage en sånn helgevlogg den helga her. Jeg er litt usikker enda, men vi skal kanskje en tur til Oslo. Ja, hvis ikke det skjer, så får jeg bare finne på et eller annet her hjemme da. Men uansett, i dag så er det i hvert fall torsdag, og vi er på vei til byen nå. Sushi-restauranten her i Kragerø har hatt noen ukers ferie, til min fortvilelse. Så nå skal jeg endelig få meg sushi igjen. Det høres ut som en veldig sånn overfladisk ting å bli drithappy for, men det er utrolig deilig å bare endelig kunne spise litt sushi til lunsj igjen. Det er superlenge siden sist. Samtidig, mens vi er der, så har vi med Vilma og skal bare gå en liten tur. Ja, kose oss litt i byen egentlig. Det er litt sånn fint vær og litt sånn. Så kan jeg ta dere med en liten runde rundt i Kragerø da, vet du, så får dere se hvor utrolig nydelig det er her på vinteren. Nå sitter vi her, jeg har fått på meg pysjen, og alt er bare velstand. Og så tenkte vi å spille et lite spill. Og jeg tenkte liksom kanskje sånn, alias var gøy. Eller, det var egentlig bare det. Men det var det tydeligvis bare jeg som tenkte. Så nå har vi hatt trekking mellom fire forskjellige spill. Og da endte det jo selvfølgelig med at det ble millionær. Eller monopol, eller et eller annet i den duren. Og det er liksom så krise, fordi da blir det seriøs krig i den familien her. Vi er altså en familie med det største konkurranseinstinktet som finnes. Altså, alle sammen. Så jeg gruer meg litt resten av kvelden, egentlig. Fordi jeg vet at hvis jeg taper, så er det liksom sånn livets undergang. Og hvis jeg vinner, så kommer jeg til å bli et grusomt menneske. Så det blir liksom fælt uansett. Men jeg kommer sikkert til å ta dere med litt ut ved spillet, hvertfall hvis det er jeg som leder. Hvis jeg ligger dårlig an, så kommer jeg kanskje mest sannsynlig ikke til å gjøre det. Så utifra resten av den vloggen her, så kommer dere uansett til å skjønne hvordan det gikk da. Jeg sa jeg skulle filme underveis, kanskje. For å si det sånn, jeg burde filme i stad, fordi i stad så var det jeg som fikk inn 100.000 og bla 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 hele tiden. Og nå, for å si det sånn, så har alle de andre, de har så mye penger, og de har så mye gater. Og jeg sitter her med liksom de to, og jeg har null penger. Jeg er så sinna. Slutt! Ikke ta! Og det er sånn, jeg har så utrolig sterkt konkurranseinstinkt, og nå er det liksom sånn, jeg kommer ikke til å sove godt i natt, liksom, på grunn av det her, og det verste er at det ikke er tull. Altså, her er det jeg eier, da. Og jeg har liksom et hus på hver, men jeg har nada med penger. Her sitter Per-Theodor med masse gater og masse penger nedi der. Mamma har dritmye. Jeg har ingenting. Jo, du har masse penger. Eivind har i hvert fall både penger og gater, og det er liksom helt krise. De fleste som ser på trodde sikkert ikke jeg hadde så mye konkurranseinstinkt, men det er faktisk helt ekte. Jeg har så mye temperament nå at det er helt krise. Ja. Nå har jeg endelig gått og lagt meg. Klokka er over 1:30, og det var liksom vanlig for meg før, da var jeg alltid våken, men i det siste så har jeg faktisk blitt så sykt A-menneske. Og det er ikke tull engang. Altså, A-menneske og A-menneske. Jeg har lagt meg kanskje sånn 12 da, hver dag, og så har jeg stått opp liksom sånn i tid, ja. Og nå er klokka dritmye, og jeg er så trøtt, dere aner ikke. Så nå har jeg bare tatt meg og Vilma opp, og så sa jeg, jeg gidder ikke mer, jeg taper uansett. Og så var jeg ganske sur. Og så har jeg gått og lagt meg nå. Tenkte jeg egentlig bare å si godnatt. I morgen er jeg faktisk litt usikker på hva jeg skal gjøre, men jeg skal i hvert fall rydde rommet. Det er så rotete her nå. Så jeg skal shine litt opp og være litt med venner og sånn. Nå skal jeg i hvert fall sove. Jeg er sykt trøtt. Så snakkes vi igjen om 2 sekunder. Ha det! God!
Det er fredag, og jeg har akkurat våknet, eller jeg har vært våken mange ganger. Og jeg sovna sånn klokka 4 kanskje i natt. Det ble dritsent, jeg fikk liksom ikke sove når jeg la meg, men that's life når du er syk. Eller jeg er egentlig ikke syk nå, men altså når du... Ja, det er vanskelig å forklare liksom hvordan det er å være syk når du ikke er syk. Uansett. Nå tenkte jeg å liksom stå opp og fresje meg litt opp. Jeg ser ikke ut i fjeset eller noen ting. Så jeg skal bare sminke meg og fresje meg litt opp, så får vi besøk litt senere i dag. Og ja, jeg skal rydde rommet som sagt. Nå skal jeg uansett bare starte med å friske opp ansiktet som sagt for å føle meg litt bedre. Nå angrer jeg så sykt på at jeg sa til dere at jeg skulle rydde, fordi da må jeg faktisk rydde. Og det er liksom sånn, hvis jeg ikke hadde sagt ifra, så kunne jeg jo bare latt være. Men nå har jeg på en måte ikke noe valg, og jeg var så dum at jeg sa det til familien min nå. Og nå er de sånn, woohoo! Nå skal vi hjelpe deg! Yeah, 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 woohoo! Og jeg synes ikke det er så stas på en måte. Jeg hater å rydde, og det har bygget seg opp et massivt kaos inne på mitt rom og oppe på loftstua. Og nå er liksom de sånn, woohoo, vi skal hjelpe deg, det blir gøy å rydde, yeah! Jeg er liksom ikke helt der, men det ser faktisk ut som at jeg ikke har noe valg. Nå står hun bak meg her. Ja, ikke sant? Du skjønner greia liksom. Jeg angrer som bare det på at jeg liksom faktisk sa til både dere og til resten av de huset her at jeg skulle rydde. For da har jeg ikke noe valg i det hele tatt. Jeg håper dere føler med meg, fordi det her er virkelig helt grusomt. Nå sitter vi i bilen, og det er litt mørkt her kanskje, men ja. Nei, det er ikke det for andre. Nei, for meg er det veldig mørkt, men jeg håper dere kan se meg. Nei, nå skal vi inn og hilse på en annen hund, fordi tante til mamma har fått seg en ny hund. Så vi har tatt med Vilma og skal dra og hilse på litt, en liten tur, rett og slett. Gleder du deg? Ja. Ja. Snart dra, vi blir kjørt til bussen snart. Mormor og Bessen skal passe Vilma i helga. Så jeg har pakket liksom maten i sånne små poser og tatt med kosebamser og alt mulig. Men jeg tror hun ser at vi pakker kofferter nå, og da ser hun at hver gang vi har pakket kofferter før, så forsvinner vi. Så nå ser hun litt sånn redd ut i blikket, men ja. Hun har vært hos mormor og de mange ganger, så det kommer jo til å gå dritbra. Men du ser at hun var litt sånn, er du litt stressa? Er du stressa? Ja, kom her da. Jeg prøvde liksom å... nei, så nå drar vi i hvert fall snart til bussen, og så er det å gå til Oslo. Nå har vi akkurat kommet inn etter å ha hatt en... krevende Oslo-tur. Jeg er dødssliten, liksom. Å gå på Oslo S, eller i byen for den saks skyld, med stokk. Det er et kapittel for seg selv. Det skal jeg bare si. Altså, folk tar mye mindre hensyn enn det man tror. Altså, noen er kjempeflinke og hjelpsomme. De liksom... løfter ungene sine opp hvis de løper i veien, og de forklarer hvorfor. De sier, ja, du ser at hun har en sånn hvit stokk, det betyr at hun ser veldig dårlig, og da må vi passe oss. Mens andre, de går liksom rett på, virker nesten som de er målbevisst til og med, at de går rett på meg med vilje. Og heldigvis så ser jo jeg litt, så når de kommer nærme nok, så ser jo jeg det og rekker å flytte meg, men det er jo veldig spesielt at det er den personen som går med hvit stokk som skal ta hensyn til helt vanlige folk på mammas alder, liksom.
Nå skal ikke jeg si helt vanlige folk, kan godt hende de ser dårlig, men de har i hvert fall ikke en stokk da. Så for alt jeg vet, så er de helt vanlige folk som faktisk ikke tar hensyn i det hele tatt. Og det er veldig frustrerende. Jeg blir ekstremt sliten. Jeg orker mye mindre enn det jeg kunne gjort hvis alt hadde vært optimalt, holdt jeg på å si. Den eneste personen som faktisk, eller sånn, nei, ikke den eneste, det var noen mødre som var veldig flinke og sa ordentlig fra til ungene sine, og når ungene løp rett foran meg, så liksom løp de etter og rakk akkurat fange de opp da. Og det er liksom en ting, barn er unnskyldt, altså, de vet jo selvfølgelig ikke hva en hvit stokk er når de er såpass små, og det er jo selvfølgelig helt forståelig. Men altså, på en måte voksne folk som virker som at de nesten går målbevisst rett på meg, det er faktisk ikke tull engang. Det er veldig spesielt. En av de få som faktisk på en måte flytta seg, det er liksom når de står midt på lederlinja og har en samtale, og alle står sånn rundt i ring, og de liksom, de kikker på meg, eller jeg har jo ikke sett det her, men mamma sa det, at de liksom ser meg litt sånn med blikk, og så flytter de seg ikke engang, det er jo veldig spesielt. Men en mann som sto der, som jeg heller ikke så, men jeg får stole på mamma, han sto der med en hvit stokk selv, og er jo da tydeligvis blind. Og han hadde liksom, han sto, det var tydelig at han liksom fulgte lederlinja, men han hadde tatt ett skritt bort, sånn at han ikke sto i veien hvis det var flere som gikk der. Og det er liksom, det er sånne ting som ikke er så vanskelig å gjøre, og jeg skjønner at kanskje ikke alle tenker på at det er en lederlinje. Det betyr, det ser jo bare ut som sånne prikker langs veien. Men når det på en måte kommer en person med stokk, og det er jo ikke lydløst å gå med stokk heller, for å si det mildt. Så det burde jo liksom, jeg vet ikke, jeg går opp et lys når man kommer og dunker med den greia. Så det var en liten sånn frustrasjon da, som jeg hadde i dag. Uansett så tenkte jeg å legge med et klipp der mamma filmer meg litt når jeg går på Oslo S. Kanskje det var såpass ille nå fordi at vi gikk på Oslo S midt i rushtida. Men uansett, det er litt vilt hvis det skal være sånn hver dag. Så det var i hvert fall det da. Nå skal jeg legge fra meg sinne bitte litt, og så skal jeg sette meg ned og spise litt, og blogge litt, og slappe av litt, før vi skal reise videre. Nå har jeg altså klart å miste stokken gjennom en glipp. Så den er bare ding, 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 gjennom alle etasjene. Jeg trodde det nemlig ikke var hull i trappa. Det fant jeg fort ut, at det var jo hull i trappa. Men det som var at jeg skulle liksom bare lene den der for å kjenne hvor trappa begynte. Og så hadde jeg litt leskere på... Alle de vi har møtt til nå har vært veldig greie. Jeg vet ikke, det kan hende det har noe med klokka å gjøre, at folk er mer stresset og sånn i rushtida. Men jeg har gått forbi noen stykker nå, og alle har flyttet seg utenom to litt eldre damer. Og de var veldig leise når jeg krasjet i de. De var, å nei, å, unnskyld, vi hørte du kom, men det var akkurat litt for sent. Og da er det liksom tilgitt. Det er helt annerledes det enn å på en måte bare stå der og ikke bry seg etterpå da. Og så har jeg jo egentlig ikke helt sagt hvorfor vi er i Oslo. Mamma skal på møte med nyreforeninga i morgen, og i dag så skal vi besøke en venninne av meg på sykehuset. Jeg ligger på Rikshospitalet. Ja, jeg vet som sagt ikke om jeg liksom filmer derfra og sånn, fordi det er på en måte de som bestemmer, ikke jeg. Men det er i hvert fall det jeg skal da, så det blir jo utrolig koselig å se henne igjen, selv om det på en måte ikke er noe koselig. Det er jo aldri koselig å besøke noen på sykehuset på en måte, for man vil jo helst besøke de hjemme, men det blir i hvert fall uansett koselig å se de og bare prate med de og ja, sånne ting da.
Sånn, da vi kommer frem til Rikshospitalet, og vi skal opp og besøke våre kjære venner. Jeg har filmet litt at vi har gått der med ballonger og sånn, og det er ikke fordi at vi er fulle av ironi, og synes det er gøy at noen er syke. Det er absolutt helt tragisk, men vi hadde lyst til å gjøre noe koselig når vi kom på besøk, og det er ikke lov å ha med blomster. Hun er ganske syk, så vi vet ikke hva hun får lov, og hva hun ikke får lov til å spise. Vi vet ikke om hun på en måte er frisk nok til å orke å lese, og det er liksom vanskelig å vite hva man skal ta med da. Så da har vi rett og slett laget ballongblomster i stedet, for å kanskje gjøre det litt koselig på rommet da. Jeg har vært mye på sykehuset selv, så jeg vet hva sånne små ting kan bety. Så selv om det kanskje virker ironisk og veldig rart for dere som ser på at vi tar med ballonger til en som er veldig alvorlig syk, så er det egentlig ikke det. Det er egentlig bare koselig. Så nå skal vi komme oss opp og ha litt tid sammen. Sånn, da har jeg kommet meg hjem, og jeg er dritsliten. Jeg tror jeg begynner å kanskje brygge på noe et eller annet. Jeg filmet ikke så mye, eller jeg filmet ingenting i dag, fordi det rett og slett ikke skjedde noe. Mamma har vært på møte, og jeg har sittet og redigert, skrevet og redigert. Det ble også litt mislykka de klippene der jeg gikk med stokk på Oslo S. Jeg tok bare med noen sånne små klipp. Det var noe jeg kom på sånn i farta, så det ble veldig dårlig planlagt. Så neste gang jeg skal til Oslo, så har jeg heller lyst til å faktisk liksom planlegge en ordentlig video der jeg vet hva jeg skal filme da. Sånn at dere kan se det litt tydeligere. Nå skal jeg uansett bare legge meg. Jeg håper dere likte denne videoen. Det er min aller første vlogg, så dere må veldig gjerne komme med tips på hvordan jeg kan gjøre det bedre neste gang, eller ting jeg kan forandre på. Uansett, abonner gjerne på kanalen min hvis du har lyst til å få med deg flere videoer videre. Og ja, alle mine sosiale medier ligger linket under her. Ha det bra!